løst det sendte ikke lyset. Slik vil det alltid være, at mørket det vil bære en stemning kald og klar mot det som en gang var. Og spør du, får du svar på hva som nå skal skje. Et lys står her alene. Det trenger jeg når åpen står. Å, åpner jeg for lokket, så kommer antisjokket. Mørket og lyset i fær. We'll be right back.
Nå, det var noe litt tynn, men det går nå. Skal du ha en kake? Takk. Hvorfor kan ikke Monica være sånn som hun var før? Da satt hun hjemme med oss og så på TV og drakk te. Men nå, hun rydde bare ut til andre ungdommer som ikke vi vet hva gjør. Ja, jeg skulle ikke ha sagt noe om hun gjorde noe skikkelig ungdommer. Men hun renner jo bare ut til andre røvinger. Bare se på rommet. Det er røde bøkker og røde plakater om Mao og Gud er klart. Jeg gleder meg til å bli voksen og tar til fornøst. Dessuten synes jeg godt å komme snart. Hun lovte å være hjemme halv 11, men nå er klokka 12. Ja, skru på radio. Du forresten, hva er klokka? Den er litt over 12. Kan du ikke skru på radioen, så vi får høre slutten av Dagsnytt? Barn og København har en gruppe ungdommer i kveld gått til okkupasjon av Vår Frues kirke. Under innbruddet som skjedde i narkotikarus ble kirketjeneren hardt skadd, og det er fare for livet. Til slutt været. Nordenfjells blir det sol. Nei,
må mamma si. Han er virkelig for gammel til det. Nei, det syns du ikke. God natta. God natta. God natta. God natta. Og etterpå skal vi ha olje flest.
sporene med å finne grunnen. Kanskje vi har klart det? Hvem vet? I alle fall, vær så god, vitenskap. Undersøkelser er litt bedre fundert. Si meg, Hansen, er ikke du også litt stresset? Langt ifra. Jeg er iskald og rolig, og mer enn tilfreds med både kona og jobben og kommuneadministrasjon. Men det har kanskje vært hjertelidelser i familien gjennom år og generasjoner tilbake da. Aldri. De påstår til og med at flere i familien har direkte hjerteløs. Ja, jeg gir opp dette tilfellet her. Du må være et helt spesielt tilfelle. Men vi skal nok finne ut av det. Vær du trygg. Kom her, Modén. Det er også en hjertepå.
pasient. Å oh, nei, professor. Gissen der borte har bare problemer med blæra. Er det sant helt til deg? Thank you.
ingen større fra skriftera, om du skjønner. Og dem gjør mer enn å tenne på gamle rønne. Så takker de for deg gods og gull, men min fortjeneste med ditt gull er liten, dem med stor folk. Ja, dem er kjente statsleder av generaler. Forsvaret det at dem tenkte på i lange taler. Men hva er forskjell på stiftebrann ned i Storgata i Vietnam? Er på fengsel, dem på fengsel, er på fengsel, dem på fengsel. Har de sett den slik til Gud?
Thank you.
inni der. Og orkestret med. Velkommen i stuggen. Så i dag samler dere kjæren her svært gulmøkken. Hva er slik? Vi er i en restaurant som heter Brødvatten. Første gjest i dag er hele Norges spellemann, Amora Brøk. Nå, Nora! Du er jo riktig en Nord Månsen, du. Og du har jo spelt inn over 200 alpeplater. Hvordan har du fått tid til det? Jo, jeg spilte da minst i Ero! Ja, men nå skal de synge om han Gunnar på Mu i Mu nu! Nei, det står ikke i programmet! Ja, Sten! Da går du til veia selv! Ja, det er jo lenge siden siste tang og hjertet jeg tar, det er jeg! Da er de oss i vei, gud!
medlem, fru Fjose. Ja, så hyggelig. Ja, hva skal det være? En demonstrasjon, ja vel? Ja, mot selvbestemt abort, ja. Ja, selvfølgelig. På Stortorget. Onsdag klokken 19.00. Ja, bra. Ja, dere trenger. Her skal vi se, spragende plakater. Og pengene slagord, ja. Ja, vi lager best enhver protest, det vet vi. Så ser jeg fire roperter, ja. Ja, var det noe mer da? En tusen fakler, ja. Ja, var det alt? Ja vel. Da ringer jeg når alt er klart, ja. Adjø, fru Fjose. På Stortorget onsdag klokka 7, ja. Ja, skikkelig demonstrasjon med plakkater slik disse. Ja, ja, dere kjører vanlig opplegg, råtne tomater og sånn. Ja, bra. Ja, da er det med påvirkning på skoleunga, det fikser lærer Pedersen, vet du. Ja, han fikser det. Ja, prisene vet du, ikke sant? Ja, det er i orden, da. Ålreit, disse. Ja, ja, dere blir med. Ålreit. Morna! Fire. Tre. Ja, hallo, er det politivakt? Ja, ja, det her gjelder en demonstrasjon som kommer til å foregå onsdag klokken 19 på Stortorget. Der kommer det til å gå ganske hardt for seg, og dere bør møte opp med brannvesen, tåregass og køller. Da kan jeg få snakke med fru Fjose. Ja, er det dem, fru Fjose? Ja. Ja, god dagen. Dette er fra demonstrasjonskontoret. Ja. Nå tror jeg alt er klart for en fredelig og god demonstrasjon på onsdag. Ja. Jeg ringer bare for å ønske lykke til, og jeg håper de kontakter meg ved en senere anledning, hvis det skulle være noe. Ja. Adjø da, fru Fjose. Endelig så har jeg tjent nok til å betale konas illegale abort. Det var ikke tøft, så du er på døde.
ser du ikke at det er Ole Brumm Åttefjell? Hele, hvordan kan det vann med din når du borret noen cylinder i det siste? Ja, jeg borret det i går. Hvordan var det? Var det stempelen nå? Ja, hun var så jævlig. Men jeg smerte opp en kjæping i det siste. Ja, pappa er sjef på kontoret. Nei, nei, kul, den er jo ned, egentlig. Hvor er det det? Skruet, ikke? Ja, det er helt tilgjengelig. Men du, jeg hører at han romler litt i forgassen. Jeg lurer på om du har fått noen harstiveringer ned, ja. Nei, du har tøkket den i forrige uka, men kom igjen, la oss ta den kjæping i låten. 1, 2, 3, 4. Vi er byens MC-gjeng. Skreppere har vi fleng. Færrer gjennom Storgata. Gjett om vi er tøffe i dag. Hun fikk skjermen. Hva hun? Mitt hjerte blød. Hva hun? Når jeg ser på din store Ole Brumm. Innsnes, Narvik, Kvaløya. Ble vi utvist bra. Slo ned hver en jævlig vi så, og pulket sa det kan jeg gå. Du fikk skjermen! Hva hun? Mitt hjerte blød! Hva hun? Når jeg hører om alt det tøffe du gjør. Ganske søtt! Var det ikke tanke jeg skulle få prøve? Se de spilblake øya. Tror det tidlig å sette på sang. Jeg blir helt sprø! Du, Balle, skal vi dra bort i Steinbrud og Dalle? Nei, du, jeg husker ikke noe. Nei, skit. Men du, Pelle, du vet ikke om det er noen mindreårige som er alene hjemme, så drar vi bort og kjører et nedreslag, da. Nei, vet du, jeg kan jo komme til Sytna og mye som dere har småleks bak på. Se her, gutta, da har du virkelig regnet. Nei. Små vips, nå kommer det store øyeblikk, når dere får se vårt barske blikk. Der står sykkel vår, giv deg bare på, vi færre av tre, dere er med, og dette begynner å skje. Staten, som gjør livet så lyst og lett.
Den gir oss trygder og smør på maten. Barnebidrag og stemmerett, og det ser så rørende ut i navnet. Det der med bidrag for ditt og datt. Men hva er vitsen når pengene havner? Hvor den kom fra som ekstra skatt? Verden og på teknikken med satellitter og den slags. Nå er det slags for dem kjører trikken direkte opp til St. Petersburg. Vi kan bli noe egentlig slutt på engen med dagens veldige strev og mas. Vi vet at en dag så vil den sprenge hele verden. Slik er det laget av alt i verden, og rundt seg selv i en evig dans. Bare la seg drive med på ferden fra julekveld til Sankte Hans. Men er det rart at jeg blir forbannet så snart som gata er fri for snø? Går jeg og soper den samme sanda som jeg brukte i fjorter og strø? Oh,
Vi har lagt ned et stort arbeid.
og jeg takker spesielt for det. Og særlig vil jeg nevne Liss Martinus, som ikke har vært elev i skolen her, men har hjulpet til hvert eneste år fra starten, og har lagt ned 6 års arbeid her. Takk spesielt for det. Jeg vil ikke spørre på det.